Hallo, hoor je mij? Dat is heel het smaakproefdut. Mijn groenteraar, die had de hand zo aan haar telefoon aan. Ja, welkom in de cursus in Bitcoin, blockchain-technologie, over digitale economieën. Nu is het zo dat deze ämnesansvarige, dat is ondertekenaar, dat is mij, Torbjörn Hårdetun. Men han ser han faglig ansvarlig for kurset. Det han som står der, Svein Ølnes. Og det han som vi tar over etter at jeg har hatt en kort introduksjon nå. Og grunnen til at jeg har denne introduksjonen her, det er fordi at det er noen av dere som er emnestudenter. Og derfor er det en 3-4 praktiske ting, så er vi nevnet første. Og det ene da går på det med Canvas. Det er jo det systemet vi har for kommunikasjon med mellom lærere og studenter. Og der vil de finne etter hvert alle forelesningsnotat, oppgave inne, lagt inn i det systemet. Og ikke minst så er det da en kommunikasjon mellom oss og dere. Den foregår da på Canvas. Så der er det bare til å sende inn spørsmål hvis de har det til oss faglærere eller andre ting. Det andre det er da timet ditt. Der finner de timeplan med eksamensdato. Og det som er viktig for meg å understreke, det er at det er viktig å følge med på timet ditt, for eventuelle endringer kan skje i oppsett timeplan. Og da er det viktig at de går inn og sjekker den med jevne mellomrom. Jeg tror endring kan skje der inntil i døger før forelesing. Nå har ikke vi planlagt noen endringer, men det kan skje, og da vil det ha vært oppdatert direkte. Når det gjelder emneskildring, altså emnebeskrivelsen for kurset, så finner de den på den angitte adressa der. Der vil det stå noe overordnet om kursinnholdet. Noe mer detaljert har vi han Svein gå gjennom etter hvert. Og det aller viktigste i alle fall, det er av pensum. Det er den boken der, og han der Antonopoulos, som de kan laste ned gratis. Jeg ser at han Svein har mitt boklig eksemplar. Da vil jeg ønske dere lukke til, så skal jeg selv prøve å følge dette her som student. Ja, da skal jeg ta over. Takk skal du ha, Torbjørn. Jeg heter Svein Ølnes. Jeg jobber på Vestlandsforsking til daglig. Og Vestlandsforsking har ikke noe med høgskolen å gjøre. Bortsett fra mye samarbeid og mye, men det er en frittstående organisasjon. Et frittstående forskningsinstitutt. En stiftelse. Skal si litt mer om det senere. Det alle slike foredragsholdere sier at jeg kommer tilbake til det senere, og så kommer de kanskje aldri tilbake til det. Jeg skal si litt mer om det. Først velkomne til dette kurset. Det er historisk av flere grunner. Det er det første bitcoin-blokkjedekurset ved norske utdanningsinstitusjoner. I hvert fall med en økonomisk innfallsvinkel. Og det er det første kurset som har valgt å ta bitcoin i navnet. Vi skal se litt på det også etter hvert. Og hvis de fullfører her, så blir de også historiske. De blir de første som da har et kurs i bitcoin, blockchain-teknologi og den digitale økonomien. Og hvis de fullfører, og da gjør de helt sikkert, det er ikke store krav, så kan de mer enn de aller fleste eksperter, som kaller seg eksperter på dette området. Det er jo ganske tøft da. Det er mye merkelig ute og går på dette området. Og de skal da knuse myter og arrestere folk som kommer med feilaktige påstander. Antageligvis. Dette er litt farlig stoff. Bra vi har bankene med oss her. Bare for å sette dere i rett modus. Bitcoin den kan rasere velferdsstaten, sier Finans Norge.
karen her fra Florø. Han bitcoin-veksler. Han gikk til sak mot Nordea fordi han fikk ikke opprettet bankkonto for et aksjeselskap som han ønskte å etablere. Han tappte den saken i tingretten og har anket til lagmannsretten. Vi skal se om ikke vi får inn Sturle på en av timene. Det kan være interessant å høre hva han driver med. Han skal, da trenger ikke han si så mye om saken for ham. Han er jo så, men han er mye spennende å drive med og fortelle. Og så er det jo, ser det Dagens Næringsliv har jo hatt mye om bitcoin stadig vekk. Hei, hei. Og i sommer har jeg brukt mye tid på, og mye spalteplass på energibruken i, særlig i bitcoin. Det er et omstritt tema. Og den overskriften der er jo litt typisk for måten å bli presentert på. Se på adjektivet her. Absurd. Spekulativ. Det har vi på en måte sett i bås. Ja, og det er jo mange som kaster seg på den bølgen der. Her, det siste her er interiøret i Dale fabrikker, der de for 10, 12, 15 år siden hadde strikkemaskiner og laget genser og forskjellig. Så flytter de produksjonen ut til, vet ikke, Kina, Bangladesh, jeg vet ikke. Og så stod det tomt, og så kom denne luringen her, en tidligere FRP-politiker, og fulgte opp med bitcoin-maskiner. De lager masse bråk. På mange måter. De lager masse fysisk støy. Og de plager for naboer i Dale. Jeg var på synfaring der i juli måned. Det var interessant å se. Det var ca. 60 grader akkurat der som han står. Så det der med energibruken er helt klart et viktig tema. Vi skal gå inn på det også. Og forstå hvorfor er det slik, og om det er for mye eller om det er ok. Det er litt vanskelig spørsmål. Det er mer normativ, et normativt spørsmål. Men viktig sak er det uansett da. Sist, vi må ha en, jeg tenkte at vi må ta en runde her og høre hva de forventer av dette kurset. Hvorfor de har meldt ikke på. De må ikke svare på det, men det, jeg tror ikke det er interessant å høre hva er motivasjonen deres, hva forventer de. Men først, for å følge opp den forrige lysarket, en del vanlige påstander om bitcoin. Vi har jo sett det er en fare for samfunnet, blant annet fordi det underminerer, altså det på en måte kan kortslutte de vanlige pengene våre. Dette er utenfor myndighetskontroll. I alle fall reguleringen av bitcoin, pengemengde, hvordan dette her fungerer, det er utenfor myndighetskontroll. Det er ingen sentralbank som lager bitcoin. Ja, og så må jeg gjenta for alle de tusen som følger med ute rundt omkring. Ja, Torbjørn sier at noe av det som gjør at økonomer er voldsomt skeptisk til bitcoin og kryptovaluta, er nettopp at det er frikoblet statlig kontroll. Og det er et interessant, viktig spørsmål, så jeg håper at du... Og jeg kan nok ikke svare på alt, men jeg håper vi får en diskusjon om det. Ja, dette er jo en vanlig påstand. Det blir stort sett brukt av kriminelle. Folk som har noe å skjule, de vil bruke bitcoin eller andre kryptovaluta. Ja, dette har vi så vidt sett på. Du bruker masse strøm.
Det ikke å komme bort ifra. Slik det bare. Og så skal vi i senere kurset se hva som gjør at det bruker så mye strøm, og hva som påvirker energiforbruket. Der også er det en del misforståelser, kallet myter, i hvert fall falske påstander, fake news. Men vi skal jo trenge gjennom alt dette, og forstå dette til bottens. Ja, økonomer, som Torbjørn var inne på, de liker ikke bitcoin, de liker ikke kryptovaluta, for det er ting de ikke helt kontrollerer, og ting de egentlig ikke helt forstår seg på, heller, hvis jeg skal si min mening. Men mange fremstående økonomer, blant annet, jeg kan jo nevne Paul Krugman, som de kanskje har hørt om, Nobelprisvinner, aktiv spaltist i New York Times, mange andre plasser. Han har jo, han er ganske kritisk til bitcoin, og venter bare på at dette skal, den bobla skal briste, og at det forsvinner, helst så fort som mulig. Og han har følget flere Nobelprisvinnere i økonomi. Så det er tunge motstandere her. Ja, dette her, og vil de jo møte så økonomer, så en del av dere er, kanskje ikke alle, så er jo dette interessant, fordi bitcoin har jo ingen, er jo ikke koblet til noen verdier, hva skal jeg si, hverken fysiske eller ikke fysiske verdier. Hvordan kan det da ha verdi? Det er også et interessant spørsmål. Og mange avfeirer, rett og slett fordi det ikke har noen reell verdi. Men motspørsmålet er jo da, hva verdi har en fysisk 100-lapp, 200-lapp? Det er jo bare et stykke med papir. Hva får du for den 200-seddelen hvis du går inn i Norges Bank? Du kommer vel ikke inn der, men hvis, la oss si at du slapp inn da, gikk bort til en land, og så vil du prøve å få ut noe du kan ta på noe annet enn papir. Du får ikke ut noe annet enn papir. Du kan få en litt nyere, kanskje. Men du får ikke noe annet enn en 200 kroner seddel. Så her er jo kan man si vanlige penger, da de kjenner så fiat-penger, kanskje. Ha litt de samme problemer, sant? De er ikke rotfestet i noe grunnverdier, i motsetning til kanskje gull. Så da har en egenverdi. Men vi kan jo også stille spørsmål om hva er det som gjør at gull har den verdien det har. Det er jo ikke en industriell forklaring på det. Du kan si at gullverdien er også ganske oppblåst. Hvis du ser bort fra metallet sine egenskaper og bruken av metallet, så har gull en mye, mye høyere verdi. Hva gjør det da? Vi skal se på bitcoin, kryptovaluta, opp mot gull. Fordi det er en av de beste sammenligningene. Ja. Den øverste, dette ser vi også voldsomt ofte. Blokkjedeteknologien er interessant. Hvis vi bare kunne bli kvitt kryptovalutaen, så er det store muligheter. Det er jo en gjennomgangstone. Og de skal lære hvorfor det ikke er så enkelt som da. Hvorfor du ikke bare kan ta O-en ut av H2O. Du kan gjøre det, men det er ikke vårt så enkelt. Du kan ikke bare koke vatten, så har du oksygen og hydrogen. Da har vi jo løst ganske mange problemer. Men så enkelt er det ikke da. Hva får du når du koker vatten da? Hva er det som bobler opp? Det er jo ikke oksygen. Det er vatten, eller vassdamp. Vi skal jo gå grundig til verks her, og så Torbjørn også har sliget an tonen,
skal jo ikke akseptere noe av det jeg sier uten videre. Altså, vi er jo i akademia her, og den akademiske tradisjonen, det er jo å stille kritiske spørsmål ved omtrent alt. Ikke ta noe for god fisk. Så de må bare skjerpe dere og så komme med intrikate spørsmål, innvendinger. Gjennom arrestere meg. Det er jo bare bra. Huks da! Da har jeg lyst til å høre litt om hvorfor de sitter her nå i dag. Så da lytter vi her mikrofon, tror jeg. Da, Torbjørn, du får være like mikrofonstativ. Ja. Bare gi mikrofonen til noen. Det er jo en grei måte å starte på. Til hele verden. Ja, hvorfor melder du på kurs, og hva du forventer? Nei, altså, hallo? Ja. Nei, jeg kan egentlig ganske lite om bitcoin. Og så kan det jo være at det er viktig for fremtiden, da. Både på bedrifter og næringslivet generelt. Og, ja. Så det er greit å vite litt om det, da. Derfor tenkte jeg at jeg skulle prøve det. Ja. Altså, alle grunner er gode her, det er ikke noe, men det er absolutt. Ja, nei, det er litt det samme egentlig. Jeg leser litt om det, men jeg klarer ikke helt å skjønne her, hva det går ut på. Liksom, jeg vil egentlig bare lære mer, og kan tenke at det er viktig å kunne i fremtiden, for det er umiddelig, kanskje. Ja. Er de økonomistudenter begge to? På hva slags år? Tre? Før du snakket, hadde du hørt noen av de innvendingene som økonomer har til bitcoin før du kommer? Litt, men kanskje så veldig mye. Jeg er fascinert av potensialet til bitcoin, og kanskje hva endringer kan gjøre i samfunnet. Men kan veldig lite om det, og veldig nysgjerrig. Så. Det er et godt utgangspunkt. Ja, jeg vil ha en finansielle instrumenter som generelt synes jeg er veldig interessant. Og selve kryptovalutaen liksom er ikke så veldig interessant hvordan de oppstår, sånn, men jeg tror ikke det er det som er det viktigste fremover. Bitcoin er bare et symbol i dag, føler jeg, forhold til fremtiden. Men vi skal ha mer om blockchain-teknologi. Ja, flott. Mange interessante diskusjoner her fremover. Ja, jeg jobber i bank. Jeg tar det som enkelt emne. Litt opptatt av hvordan kryptovaluta kan påvirke økonomien. Men den siste påstanden at vi kan bruke blockchain-teknologien til andre ting, i fremtiden spesielt. Mm-hmm. Jeg jobber også i bank, og er spesielt opptatt av det strategiske og markedsmessige man kan oppnå ved bruk av blockchain-teknologi, og hva egentlig er bitcoin noe som overlever eller ikke. Og møter jeg jo også i bank, og i forhold til kvitvasking og en del andre regulatoriske krav. Så det skal bli spennende. Hei, jeg har jobbet i bank. Og det er litt som du, Helga, var inne på. Men i motsetning til litt av det står der, så har jeg også hørt at bitcoin brukt på en god måte er med på å motarbeide svart økonomi. Slik at det er ikke så farlig som det kan synes ut så, men selvsagt så er det vel en del som er det illegale markedet, og folk blir lute når det skal veksle bitcoin. Men det er jo også å se hva bitcoin, nå er vi jo inne i en fase der kort og mobiler erstatter underlappen din. Er det bitcoin som blir det neste, eller vil den bli passet ut? Flott at vi har bankene representert her. Det er kjekt. En gang er student og alltid var litt sånn, hva skal jeg si, usikker både på aksjer og på ja,
ting som liksom oppleves litt sånn spekulativ. Jeg har vært litt den her robuste, trauste. Så jeg må lære mer. Jeg ser at dette er fremtiden, og da er det bare en ting å gjøre, det er å hoppe i både aksjer og bitcoin. Er det ikke noen som har investert i bitcoin, eller? Ingen skulle si det. Ja, det er jo svein. Ja, jeg skal komme. Ok, du kommer tilbake, satt dere. Ja. Ja, du hører veldig mye om det da, sånn, både på nett og aviser og bare når du prater med folk, så jeg vil egentlig bare lære mer om det. Ja, jeg egentlig ganske enig med sidekameraten min her, og så synes jeg også at det veldig greit å ta emne når det den eneste skolen som har det. Jeg tror det kan være ganske greit å ha på, ja, på CV eller noe sånt, at du liksom har kunnskap om dette her da, hvis det blir veldig aktuelt. Det tror jeg absolutt. Hva tror du om, dette? Hva gjør dette for høgskolen da? Høgskolen på Vestlandet, altså en slags markedsføring. Hva tror du? Nei, hva skal jeg si da? Jeg vil jo tro at det er bra markedsføring for skolen. Nå vet jeg ikke hvor mange som følger dette på nett, men det setter jo i hvert fall skolen på kart, og det er da ikke noe mindre aktuelt å gå her og visse. Det liksom fortsetter å være den eneste skolen som har det, så vil jeg tro at økonomistudenter og eventuelt andre vil oppleve som er attraktivt å bo her da. Så sikkert bra. Ja. Ja, det håper jeg også at dette kan være med å tiltrekke nye studenter, fordi høgskolen ligger i front på viktige områder. Da har vi vel gått en runde. Ja. Flere, vi har god tid. Vi tar gjerne flere innspill. Men da får du etter hvert snakke litt om dine egne investeringer. Da. Da lytter jeg også gjøre. Jeg lytter jo klargjøre posisjonene mine. Det er også viktig. Jeg kommer til å snakke mye om bitcoin. Først og fremst fordi utgangspunktet mitt for dette kurset er at for å forstå blockchain-teknologien skikkelig, så bør du begynne med bitcoin og forstå bitcoin. Og det er ikke for å si at bitcoin er det eneste, så gjelder det absolutt ikke. Men jeg tror at inngangen til å forstå blockchain-teknologien, den går gjennom bitcoin. Og jeg er ikke den eneste som sier det. Blant annet har Deloitte samme filosofi, i alle fall på global basis. Jeg vet ikke om det gjelder i Norge, men i alle fall globalt så har de sagt noe av det samme. De lærer sine tilsette bitcoin for at de skal forstå blockchain-teknologien. Så derfor er bitcoin framhevet i dette kurset, og tikket med i titelen. Jeg mener det har vært viktig. Om vi skal bruke bitcoin som eksempel og i grunn gå gjennom det systemet, så vil det også, vi skal også komme inn på andre kryptovaluta. Vi skal ikke gå i dybden på det, men vi skal innom blant annet Ethereum. Så da er en alternativ kryptovaluta viktig på sin måte. Ja, da må jeg si litt mer om bakgrunnen min. Jeg jobber i Vestlandsforsking. Noe som har hørt om Vestlandsforsking før. Ja, det er noen få. Vi er da et frittstående forskningsinstitutt borte i Tibygget i
Så, ska vi vara uppe på era ljud? Ja, beklagar jag där. Ja, masterprogram i digital currencies, digitala valuta. Kypros av alla platser. Men universitetet i Nicosia var och är de enaste som tillbyr en master i digital valuta. Då kan du ju märka, Rika, det är så nu snart färdig med bachelor. De ska väl säkert gärna fortsätta på kanske högskolan här eller andra platser i Norge. Men alltså, en master i Nicosia är ett alternativ. Och det är ett online-studium. Du tror inte att resa till Kypros hela tiden, hvis inte du vill. Ja, jag har också jobbat en del med bruk av Bitcoin-blockkedja i offentlig sektor. Publicerat en del vetenskapliga artiklar. Och så äger jag ju själv kryptovaluta, bara för att göra det helt klart. Så att allt det jag säger, då må de vara våldsamt skeptiska. För det säger jag för att snacka upp kursen. Det är ju inte bra i så fall. Jag vet inte om min påverkningskraft är så stor, men har Amerika, så jag äger både Bitcoin, Ether och flera andra typer. Det är något med att ska du forska på det så må du, ja, du kan inte ta på det, men du må i alla fall veta hur det ska fungera och så pröva det ut. Mina jag då. Jag har också Bitcoin gravmaskin. Den är ganska, det är inte mycket den gräver ut om dagen, för att säga slik. Där ska vi också komma tillbaka på. Men då har jag upplyst mina intresse på det området. Jag måste också säga att jag har varit och är forskare på västlandsforskning. Jag har inte undervisningserfaring. Det vill jag nog helt säkert finna ut. Jag har heller inte så här 45 minuter av inarbete ändå. Så, men detta går sig väl till ett kvart. Jag har inte undervisningserfaring, men jag har helt många presentationer på tema Bitcoin blockkedja de sista 4-5 åren. Ganska många. Torbjörn var ju inne på kursupplägget. Torbjörn är ämneansvarig. Och jag står för mesteparten av undervisningen. De får också in en ekonom i en dubbeltimme. Och så får de in en revisor i en dubbeltimme. Och resten blir då meg. Och det är runt 40 timmar, detta känner de väl ifrån ett vanligt 7,5 studiepoängskurs. Vi har jobbat i arbetsuppgåva like, ut på hösten, mittvägs. Och examen kan bli 20 november. Och det är typen grejd, inte grejd, så det heter på högskolespråket. Stått, inte stått. Och jag tror inte det ska vara ett oöverkommeligt hinder. Jag tror med en viss intresse för det sig. Med en viss intresse för detta så klarar det fint. Och så lite om, ja, Torbjörn var också inne på pensum. Detta kurset är också likadant. Det är lite så att vägen blir till mens vi går. Eller båten blir till mens vi rör, så vi säger i Nord då. Vi måste pröva oss lite fram här. Och pensum är heller inte hugget i stein ändå. Jag kommer till att lägga ut ting på canvas. Men för att ta det så jag har plockat ut nu då. Först och främst
dette her grunnlagsdokumentet for Bitcoin? Da må vi studere nærmere. Og så det jo da den boken her av Andreas Antonopoulos. Den ligger på nettet. Så den trenger de ikke investere i, hvis ikke de, men altså, kjekk å ha. Men de trenger ikke. Og første eller andre utgave, det er ikke så voldsomt viktig, fordi vi skal ikke, det er ikke hele boken her. Jeg skal ta senere plukke ut de kapitlene som er viktige her. Vi skal ikke gå inn i de mest tekniske delene, det skal vi ikke gjøre. Samtidig så slipper vi ikke unna teknologien her. Det er jo noe av det viktige her. Vi er nødt til å åpne panseret på denne her Bitcoin-bilen, og så finne ut av... Det er ikke for gasser lenger, men sant, hva er innsprøytningsdelen, sant, og hvordan, noenlunde hvordan fungerer den. Det er vi rett og slett nødt til å gjøre. Så noe teknologi blir det. Ikke mer enn nødvendig, men likevel så mye som er nødvendig for å forstå dette her merkelige systemet. Så har jeg også lagt opp meg selv, selvsagt. Jeg har skrevet et kapittel i bok som heter Teknologien endrer samfunnet. Og det kapittelet heter Digitale penger uten bank. Så det er en oversikt over Bitcoin og blockchain-teknologi. Den legger jeg ut på Canvas, eller på en slik måte at den er fritt tilgjengelig. Den boken trenger ikke kjøpe. Og det siste i denne omgangen, det er en artikkel av en kar som heter Peter van Valkenburg, som heter Open Matters. Why permissionless blockchains are essential to the future of the internet. Ikke noe mindre. Og han jobber i en plass som heter Coin Center, så driver egentlig litt sikt politikk og jobber opp mot myndigheter og regulatorer på dette området. En viktig organisasjon, en viktig kar. Og snakk om viktige personer. Altså, dette Andreas Antonopoulos, han er jo gudfaren innenfor Bitcoin-universet. Og går du inn på YouTube, så er det haugavis med foredrag av han. Han er vel verdt å høre på. Han er en formidler av første sort. Og kan dette her til fingerspissene. Så har jeg litt ledig tid, så anbefaler jeg kikker nærmere på han. Der var white paper. Jeg tror vi stopper her, tar en pause. Selv om klokka bare er 8:55. Tek en god pause. Så begynner vi at da begynner vi kvart over sharp. Ja. Så var det et spørsmål om strømmingen fungerte. Litt usikkert. Du har lyd og bilde og bevegelse. Flott. Jeg gikk litt fort gjennom undervisningsopplegget. Det er få punkter der. Men en ting som er verdt å nevne, som jeg hopper over, det er jo et seminar som vi planlegger i kanskje i begynnelsen av november. Med arbeidstittel Hva er penger? Tanken er å invitere bredt folk som kan fortelle oss hva er penger. Økonomer, selvsagt. Historikere, kanskje. Filologer, altså språkfolk. Pluss krypto
kryptoeksperter. Det målet, eller planen, og det blir i begynnelsen av november sannsynligvis. 4 timer, cirka. 4-5 innlegg. Sannsynligvis på hoteller, men altså detaljene kommer senere. Håper vi at vi får med oss lokale banker her til å sponsre dette. Jeg kan notere det. Vi har alltid vært i kontakt med deg, men vi arrangerer det nå uansett, tror jeg. Ja, det blir kjekt, det seminaret. Det er også en del av kurset, slik at da håper jeg at de vil delta på det. Da, her er starten på det kvite papir, kvite white paper. Hva skal vi oversette denne da? Kvitt papir? det blir ikke helt da. Hva er et såkalt white paper? I dette tilfellet, altså et white paper er vanligvis en kort artikkel som beskriver et eller annet produkt, et eller annet. Det er ikke godt å gjøre noe i en fagfellevurdering, altså slik som vitenskapelige artikler gjør det. Hvis jeg, eller Torbjørn, eller begge to skriver en artikkel, så må vi sende den inn og få den vurdert av eksperter på området. Og de, ja, så regel så gjør de vel slik, Torbjørn, gjør ikke det da? Av og til så gjør de slik, og da må du omarbeide en god del. Og er du heldig, så får du da godkjent artikkelen, får den trykt i tidsskrift, presentert på en konferanse, og så får du nesten sånn slik, det er nesten sånn slik skolemusikken, medalje på brystet. Det er jo dette forskere strever etter. Men et white paper har ikke gått til å gjøre noe slik fagfellevurdering, derfor vet du ikke helt. Her kan du komme med påstander som ikke nødvendigvis stemmer. Grunnlaget for Bitcoin har vært publisert som et 8-siders white paper i 2008. Det er skrevet på en vitenskapelig måte. Og det er på alle vis et vitenskapelig verk. Hadde vært interessant, og hvis dette var sendt inn til et økonomitidsskrift, hva hadde da skjedd? Jeg føler meg ganske sikker på at det ville vært avvist. Men det er jo livet da. Det er uansett, det hele startet med dette her, slutten av oktober. 31. oktober for å være helt nøyaktig. Jeg er litt usikker på om det er forelesing 31. oktober. Hvis det er da, da kan jeg garantere, da håper jeg at vi kan ha en eller annen markering. For da er det 10-årsjubileum for Bitcoin. Ja, vi må uansett markere da, det mener jeg. Så enten da, den forelesingen er nærmest opp til etter 31. oktober, da finner vi på et eller annet. Selve Bitcoin-systemet, altså IT-systemet, ble sett i drift 3. januar 2009. Og det har gått kontinuerlig siden den gang. Slike system kan egentlig ikke ha nye tid. Du kan ikke ta ned systemet for å drive vedlikehold, slik som du gjør med andre system. Disse systemene må. Det er på en måte grunnfilosofien her, er at de alltid skal være oppe. De skal ikke takes ned, hverken frivillig eller ufrivillig. Ja, vi må jo også inn på det der. Altså, den som skrev dette dokumentet kaller seg for Satoshi Nakamoto. Høres japansk ut. Vi vet ikke hvem denne personen eller gruppa av personer er. Og det er jo slik som gir mystikk til Bitcoin. Er jo med å skape en aura og mystikk.
Og mange har jo prøvd å finne ut hvem er personen som skjuler seg bak pseudonymet. Og Newsweek, kjent amerikansk tidsskrift, de relanserte papirversjonen i mars 2014. Da hadde de vært bare på nett en stund, og så kom de ut på papir igjen og slo på stortromma og avslørte den som står bak Bitcoin. Trodde de? Ja, mars 2014. Sånn, fyren der. Kan du tippe hva han heter da? Han heter Satoshi Nakamoto. Problemet var bare at de bomba jo totalt da. Stakkars mann, han ble jo han ble jo forfølget, sant? Både av først journalister, sant? Og etterpå kom jo alle som skulle ha bitcoin av han, sant? Så, stakkars mann. Det positive her at det ble sett i gang en innsamlingsaksjon i bitcoin, selvsagt. Ti han her for å komme litt godt ut av det. Så han fikk en del bitcoin ut av det. Men det er altså ikke mannen bak bitcoin. For alt vi vet så kan det godt være en kvinne som står bak bitcoin. Det hadde jo nesten vært enda tøffere. Og mange har jo da stått frem og sagt at de er Satoshi Nakamoto. Det er litt slik, nesten slik Jesus-greier dette her. Det er mange som påstår det er Jesus også. Og det er mange som påstår det er Satoshi Nakamoto. Den mest kjente, jeg får si svindler, og alt tyder på at han er da, det er jo en australier. Australsk gründer, entreprenør, som heter Craig Wright. Og han klarte jo å lure mange av de mest kjente personene i Bitcoin, noen av de i Bitcoin-miljø. Han klarte å lure dem til å tro at han faktisk var Satoshi Nakamoto. Og måten han, hvordan kan den personen bevise at han, hun, er Satoshi Nakamoto da? Det er en enkel, relativt enkel måte å bevise det på. Bitcoin ble startet i begynnelsen av januar 2009 av de som står bak. Og i starten så var det bare de som grov ut eller utvann Bitcoin. Så den personen eller den gruppa som står bak Bitcoin har en beholdning på rundt 1 million Bitcoin. De fleste bitcoin som ble utvunnet i 2009 tilhører den personen eller den gruppa. Så hvis du kan bruke bitcoin fra den perioden, da er du etter all sannsynlighet Satoshi Nakamoto. Så enkelt er det. Og var det han prøvde å lure folk? Han prøvde for at det så ut så han brukte noen av de bitcoin, men han gjorde det på en litt smart måte, men ikke smart nok da. Du vet, det er mange luringer på nettet, så det gikk ikke lang tid før de første var ute og sa at dette her er jo bare tull. Det han har gjort er da og da, og han har ikke bevist noen ting, så han ble avslørt ganske fort. Slik er det med åpne system viktig. Litt mer om hva er bitcoin. Det er to ting på neste side her. Det er en infrastruktur, altså selve systemet da, IT-systemet. Et system for å overføre verdier mellom folk, uten å bruke en tredjepart eller en mellommann. Altså uten å bruke en bank da, dessverre. Så bankene setter mitt kryss over. Bankene kan ha viktige tjenester her. Bare så det er sagt, sikkert det betyr ikke slutten for bankene. Men du trenger ikke en bank eller andre for å godkjenne betalingen. Det er jo helt ulikt dagens pengesystem.
där en transaktion må gå inom en tredje part och bli verifierat, godkänt. Normalt en bank. Kryptovaluta fungerar utan bank. Direkte mellan folk. Jag kan sända bitcoin till Torbjörn. På samma måte så jag kan ju ge han en 100-lapp, 200-lapp i labben. Men då må vi vara fysisk till stades bägge två. Det har vi ju kunnat gjort i årtusen. Det nya med bitcoin är att nu kan vi göra över avstånd. Över nätet. Lika enkelt så jag ger en 100-lapp till han. Så kan jag ge han över nätet. Direkte. Utan att det är en bank så går god för detta. Det är den stora innovationen, för att säga revolutionen i systemet. Direkt överföring av värdier utan tredje part. Blockchain är ju den som blir brukt till att lagra dessa ting i. Och bitcoin och många andra system är då öppna för alla, både att bruka men att delta på alla måter. På samma måte som internet så är det en öppen plattform. Börjar vi på. Vi har tusenvis av kryptovaluta idag. Tack vare den öppna arkitekturen. Alla de här kan gå in på nätet. Kopiera bitcoin-koden. Erstatta bitcoin med Jorun-coin, Mats-coin, vad heter det nu? Lagar inte egen valuta. Så enkelt så... Ja, så enkelt så bara det. Vi får antagligen inte fler till att bruka den då. Det är en annan sak. Det är där kommer problemet. Men att laga pengar den, att laga det systemet, vem som helst kan göra det. Oftast noterar vi systemet, infrastrukturen med stor B. Det är inte alltid detta. Det är vanskligt att vara konsekvent här, men ofta systemet beskriver med stor B. Så är det valutan, alltså pengadelen av systemet. Så också heter bitcoin, som vi då ofta skriver med liten B. Alltså tillsvarande norska kronor. Det är heldigitala kontanter. Det är ett kontantsystem detta. Det är också viktigt. Det är ingen centralbank. Och det är 100% programstyrt. En bitcoin den blir delt in i 100 miljoner satoshi. Satoshi kan ni se på så öre då. Bara ändå finare indelt. Men satoshi är den minsta enheten. Systemet, alltså bitcoin-systemet, känner inte betegnelsen bitcoin. Det är ju lite intressant då. Allt föregår i satoshi internt. Alla överföringar sker i satoshi. Vi ser överför en bitcoin till Torbjörn. Det ville vara dumt av mig, men låt säga gör det likaväl. Så blir det representerat som en transaktion på 100 miljoner satoshi. Så är det vi gör det så att det är en begränsning på hur många bitcoin det kan bli. Det är den andra stora uppfinnelsen eller genombrottet här. Så heller inte må undervärderas. Alltså det som kan kallas digital knapphet. Det är också en nyvinning. De vet ju hur enkelt det är att kopiera ting i den digitala världen. Jag är säker på att de gör Ctrl-C, Ctrl-V. På Mac är det kanske lite annorlunda, men du har det som ett eller annat liknande. De gör det hundravis av gånger på dagen kanske. Varför kan inte vi då bara ta Ctrl-C, Ctrl-V på en bitcoin och så har vi två? Där ligger den andra på en måte stora genombrottet. Det är att du har klart att begränsa mängden, en digital mängd. Det är också en nyskapning.
Jeg kjører gjennom en bitte liten introduksjonsvideo. Hvis han vil, skal vi starte da, skal vi se. Så jeg glemmer ikke å skru på. Tenkte jeg at vi skulle laste ned i Bitcoin-lommebok. Så da må de frem med smarttelefonene. Jeg går ut at de har, eller frem med mobilene for hele seg. Jeg går ut at de har de i Amerika. Og litt avhengig om de har Android eller iOS, så finner de i Bitcoin wallet for testnet. Søke på enten App Store eller Google Play. Jeg skulle jo gjerne ha kunne vist mobilen på skjermen her, men da må vi nok ha IT-personer her. Ja? Han hette, du får opp Merkle Wallet. Du har iPhone. Problemet med iPhone er, det er jo ikke problemet med iPhone, problemet med Apple er at de liker ikke Bitcoin. Så du har mange færre lommebøker for iPhone enn du har for Android. Men prøv å, bare prøv den de får opp, jeg er ikke sikker på. Ja, du kan. Bitcoin Wallet, se på den. Poenget er at han må støtte denne testversjonen. Vi skulle gjerne ha lekt oss med ekte Bitcoin, men det går ikke.
Det står at han støtter testnett. Ja. Merkle Wallet. De som iPhone prøver å laste ned Merkle Wallet. Og de som har Android kan jo prøve å finne den som heter Bitcoin Wallet for testnett. Merkle. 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 Den lommeboken som jeg tenkte på, den ser noe lignende slik ut. Hvis de finner den. Har de fått lastet ned? Og ikke nettverk. Nei, da sliter de. Du har fått den, ja. Ja. Stemmer. Har du fått installert? Oh, ja. Ja. Han synkroniserer mot blockchain för att få uppdaterat. Men driver han fortsatt på?
hvordan blir altså denne vil ikke akseptere annet enn testnettadresse. Og de begynner i dette systemet her, Bitcoin, så begynner de med M for Martin eller N for Nils. Alle andre adresser blir ikke godtekne. Så når du kopierte inn adressen ifra den Android-lommeboken, så startet adressen med, av en eller annen grunn, med Bitcoin kolon. Det vil ikke han akseptere. Så da må du fjerne akkurat den delen av teksten eller strengen. Så tekar du, har du fått han godtok da han då prövar att sända till dig. Så tekar det tid för lommeboken att bli uppdaterad. Ja. Är det någon som kom i mål så har fått du har fått Bitcoin. Och du har Android, ja, strålande. Då trenger du någon du kan ge det till då. Ja, då spør du ett Bitcoin av han. Då får du upp en, ska du få upp en QR-kod? Skannar du den? Och så sender du över och då fick du fantastisk. Ja, det är bra. Då har vi ju, då är det någon som har fått fått att det att fungera. Står och hänger. Ja. Nej, men det är två ja. Den støtter også testnett. Ja. Det virker slik. Jeg kjenner ikke til den. Men poenget her, så da de to, hva heter de? Knut og Joakim. Knut og Joakim. Gjennomførte da en Bitcoin-transaksjon. Det er jo ikke noen verdenssensasjon, det er jo ikke det. I dagens VIPs-samfunn er jo dette ganske banalt da. Og litt, skal vi si litt klunete? Litt. Men uansett da, vi har jo fått demonstrert hvordan bruk av Bitcoin fungerer i praksis. Hvis vi nå hadde hatt ekte bitcoin, så ville du i grunn gjort nesten det samme. Da ville du gått til en bitcoin-veksler eller vekslingstjeneste, spurt etter bitcoin, betalt med norske kroner, sannsynligvis, for de bitcoin, fått de inn på lommeboken din, og transaksjonen mellom de to hadde vært på samme måte. Så hvis du skulle bruke bitcoin eller annen kryptovaluta til å betale et eller annet, så er det stort sett ved skanning av QR-koder. Det er den vanligste måten. Du kan jo også skrive eller kopiere adressen og lime den inn, slik som de gjorde i starten da, på denne testnett, CoinFaucet. I starten, da når bitcoin nesten ikke var verdt noen ting, så var det mange slik, faucet, det er da tappekran. Da var det mange bitcoin-tappekraner på nettet. Kunne du gå inn akkurat slik som på denne testnett,
Og så kunne du be om å få bitcoin uten å betale for det. For de var jo nærmest verdiløse, noen få øre. Så da gjorde du akkurat på samme måte. I dag kan du jo ikke gjøre det. I dag er en bitcoin verdt noen som er noen her som sjekker kursen daglig? Ikke? I dollar? I euro? 58.000, ja. Ja. Cirka 7.000 dollar. Amerikanske, sådan. Underkant av 60.000. Og så var jo kursen oppe i ja. Nesten 20.000 dollar på det verste eller beste, alt etter hvor du leste sider da. Før jul i fjor var det jo helt vilt. Så det har jo roet seg, det har gått på en måte har det gått kraftig ned, kursen har gått kraftig ned. Samtidig så går vi ett år tilbake i tid. Da er vi i 30. august 2017. Så var vel ikke kursen høyere enn 2-3.000 dollar. Så det har jo, uansett, hvis du ser bort fra den ekstreme toppen, så har det jo vært en bra stigning likevel. Og om det er en bra ting, det er en helt annen sak. Og det er jo noe som, det er interessant fra et økonomisk sida, og det er jo slik vi i hovedsak skal se da. I en valuta så stiger verdi. Altså, hva er poenget med en valuta? Det har jeg jo lært i tidligere kurs, går jeg ut ifra. Stabilitet er på en måte et stikkord her. En valuta som stiger i verdi, den vil jo da ha det som heter deflasjon eller deflatoriske egenskaper. Og er det en ting økonomer er redde for, altså de er redde for inflasjon, men sier du deflasjon til en økonom, så blir han jo helt, det er jo det absolutt verste. Det er verre enn inflasjon også, altså verre enn kraftig inflasjon. Ja, jeg bare sier, og grunnen til at, han har et rett til det, grunnen til at han er så redde for det, når han får en enorm stigning i den type valuta, da, hvis han hadde brukt det som generell valuta, så innebærer det jo da at, verdien på andre varer og tjenester, da går ned. Når verdien på valutaen går opp. Og problemet med det er da delvis at, ja, men da vil folk vente med å kjøpe varer og tjenester i dag. For da venter de at verdien skal stige enda mer på valutaen, og varen blir enda billigere til neste år. Derfor vil folk utsette kjøp, og dermed redusere etterspørselen sin. Det er det ene problemet. Og det andre problemet er at folk slår sitte med gjeld. De vil jo da få flerdoblet verdien, realverdien og gjeld i seg. Noe som også vil redusere etterspørselen. Så de to grunnene så fører deflasjon ofte til økonomisk store nedgangstider. Det var dagens preike. Det var et alvorsord fra økonomen. Bra. Det er jo helt rett som Torbjørn sier, selvsagt. Og vi ser jo dette også i en så liten økonomi som bitcoin. Den kraftige kursstigningen har jo gjort at bitcoin stort sett blir brukt som investeringsobjekt. Blir lite brukt i handel med varer og tjenester. Og det er klart at hvis varer blir billigere i morgen, kjøper ikke du i dag. Og blir enda billigere om to dager. For ikke å si om i vika eller noen måneder, da sparer du. Du holder på valutaen. Og det er jo, da kan jo en økonomi fort stagnere og gå mot nesten full stopp. Så kursstigning, jeg ser jo
Og det jo, hva skal bitcoin og for så vidt andre kryptovaluta, hva skal de være egentlig? Jeg tenker at det et undervurdert, det undervurdert siden ved systemet, den øken som vi har sett over mange år. Og hvordan det vil slå ut for et, hvis du vil at bitcoin skal betraktes som penger og valuta, så den siden jo kraftig undervurdert, tenker jeg. Det jo... Da vil det nesten tvinge seg frem at det blir behandlet sitt investeringsobjekt, og kalle det gjerne et spekulasjonsobjekt. Men spekulasjon, altså på samme vis så aksjer da. Altså bitcoin er ikke på sett og vis ikke mer spekulativt enn aksjer. Hvorfor vil du investere i aksjer? Det jo med et håp om at de stiger i verdi. Det jo ikke fordi du spesielt glad i Hydro eller Orkla eller hvem du nå vil investere i, det jo ikke hjertevarme som gjør det. Du investerer for avkastning, verdistigning. Og det samme gjør du også, eller de fleste gjør det samme med bitcoin og de fleste andre kryptovalutaene. Dette må vi også ta opp at det er viktig å si her. Ja. Selv om ikke alle fikk prøvd det der, så kjenner jeg sikkert poenget. Det var bra at noen fikk gjennomført det. Og igjen da, sammenlignet med VIPs og for så vidt andre betalingssystem som kommer nå for fullt, så du blir ikke sligen i bakken og bruker opplevelsen her. Eller ikke slik at du blir voldsomt imponert. Brukervennligheten er ikke bra i kryptoverden. Generelt, den er forferdelig dårlig. Det er en av de store, igjen en av de store manglene ved denne teknologien, er at det er lagt alt for lite vekt på enkle, brukervennlige system. Du kan si litt nysettende kanskje, men det er laget av ingeniører for ingeniører. Ikke for andre folk. Forhåpentligvis så vil det også forandre seg, men de første 10 årene har i hvert fall ikke gitt oss spesielt polerte system. Ja. Godt poeng. Jeg får si til deg som følger på nettet. Innspillet er at bitcoin egentlig ikke trenger den samme brukervennligheten som dagens kortbetaling, eller, altså for eksempel tapping eller for så vidt mobilbetaling, fordi bitcoin blir brukt på en annen måte. Litt slik som gull, digitalt gull, og dermed så trenger ikke du den brukervennligheten. Det er et godt poeng. Og kanskje er det der som er plassen til bitcoin. Det skal vi jo også undersøke litt mer i løpet av kurset. Hva er bruksområdet for bitcoin? Er det noen bruksverdi? Er det kun bytteverdi? Så Torbjørn og jeg diskuterte litt i pausen. Da skal vi se på hva er det som gir bitcoin verdi? Enda noen få minutter at det. Jeg skal se om jeg har noe mer her. Nei, det var den siste. Ti neste time, det er vel neste dobbeltime, er vel i neste vika. Og det er onsdag 5. Ja.
så ska jag pröva få fastsätta lite tydligare pensum. I hvert fall foreløpig, plukke ut de kapitlene som er mest relevante I Andreas I bok. Så har jeg I leksa til dere. Nei, vi gir ikke lekse, ja. Men, hadde det vært fint om, ja, de må laste ned Bitcoin white paper. Det må de gjøre. Og så det fint om de prøver å skumme igjennom. Altså, jeg skal ikke lese I detalj. Les sammendraget. Det ikke mange linjen. Det sammendraget viktig, for det gir jo hele essensen. Og så skummer de litt igjennom. Og så skal vi gå igjennom, tenker jeg, nå tenker jeg høyt da. Igjen, dette blir tid mens jeg står og tenker. Så skal vi gå igjennom, ikke I detalj, vi skal gå igjennom slik I hovedsak da dokumentet. Se hva som vanskelig og bortimot ubegripelig. Og sortere ut ting. Gå igjennom det litt slik fra litt slik fugleperspektiv. Og så skal vi nok, og så skal vi gå løs på da skal vi åpne panseret etterpå. Og lære om hash-funksjoner, om digitale signaturer, distribuerte system. Vi må bare gjøre det. Og så på slutten av kurset så skal vi tilbake til, til dokumentet. Og så vil de se at dette her gir jo faktisk mening, og de skjønner omtrent alt som står der. Den følelsen blir bra. Det I hvert fall målet. Men I grove trekk, vi begynner å se på det dokumentet, sortere ut hva som vanskelig og nesten ikke mulig å skjønne, og så hva de skjønner. Og så tek vi da enkelte elementer I Bitcoin, legger de under lupa, studerer de, og vender tilbake til originalen. Det var målet mitt hele tiden når jeg tenkte på dette kurset. Vi må ta utgangspunkt I originalen. Gå til kjelda. Det alltid et godt tips. Gå til kjelda, studer den, trekk inn annen informasjon for all del, men start med utgangspunktet. Så da går vi litt løs på det dokumentet neste gang. Plus en del andre ting også. Det hovedsak det vi skal gjøre. Så, takk for I dag.